på din fest, for her er vi alle som elsker deg mest. I kveld kan du drømme. Du blir nå litt sen og tenker på alle. Ja, en etter en. Man skulle jo tro du har vunnet din lotto, som har slik en morfar som du med Toronto. Men som Mio sa, det er han som er heldig. Han har en sånn jente han elsker så veldig. Så har du en høne der nede du bor, så edel en rase jeg mener og tror. Den typen med klør og med store vinger, Solveien heter hun, henter og bringer. En entreprenør som på pappa sitt fang, en gramer han lekte opp, rummer og sang. Og onkel Carl Gustav, det er han som kan grave. Han kan du jo bruke når du skal la havet. Men Fredrik, han elsker sitt dagliv og pul, og liker å briske seg og være kul. Men roper du på han, så stiller han opp. For du går jo foran en varm for å få sport. Og døren er åpen og jenta vil snakke. Da er de der hele familien bakke. For Kirsti, hun er som en påle for deg. Om du nå er glad eller trissor og lei. Med jenta i båten gir Øyvind full gass. Han stolte vil vise din onkels palass. Det ble litt rabalder, noen småting må vite. Hans far er prosjektet, ble jeg for lite. En tante du har, hun heter Annette. Hun kan alt som handler om hud og om flette. Henne du går nå, du vil bli fin. Og ligge på benken av laken og lin. Så har du en far som får deg tåler alt. Han løfter deg opp. Nå ser du har falt. På deg vil han være i tykt og i tynt. På deg han aldri vil slå krone og mynt. Og Kristian Luringen, mora de fikk. Vennen til mamma som kom og som gikk. Visste det ikke hva du skulle tro. Besøk på besøk, til slutt han aldri dro. Har du en søster så aktiv og god, i tykt og i tynt, der er alltid jeg to. Men nå skal familien til og med brutt. Vi venter nå alle i spenning på gutt. Når kvelden så kommer og du går til ro, da vokser en tanke så deilig og god. Det er den som nå elsker deg størst her på jord, din flinke og kjærlige trofaste mor. Og nedenfor huset på Åros der bor en onkel og tante til din kjære mor. Vi håper du kommer med vogn på visitt, så vi kan få broren din spent for et ditt. Til slutt vil jeg ønske deg lykke på ferden, når du skal nå prøve deg ut i verden. Og husk at det skrubbsår vil leges og gro, men få ting blir som man først skulle tro.